Camilla Rørholt, gratulerer som nybakt Norgesmester. Hvordan føles det? Tusen takk. Det er litt, jeg vet ikke, det er litt blandet følelser akkurat nå. Selvfølgelig er jeg kjempeglad. Men det var jo en av, altså, jeg er kjempegod venninne hun jeg satt heads up med. Så som sagt, litt blandet, men selvfølgelig kjempeglad. Ja. Men du hadde noen utfordringer før du kom til NM, du? Det er litt mildt sagt, ja. Ja. Nei, jeg trynet på rett på rumpa. Veldig vondt. Så klarte du å komme deg hit, og så ble du Norgesmester. Ja. Det er jo helt utrolig. Ja. Men du ble jo Norgesmester en gang før, og du for noen år siden i online NM Turbo-eventet. Det stemmer. Det stemmer. Hvordan er det å, hvordan er det å bli Norgesmester nå i live-turneringen i forhold til online? Jeg har egentlig aldri skjønt hvorfor man ser forskjellig på det, men jeg gjør det i dag. Altså, det er en helt annerledes følelse. Det å sitte bak en firkantet skjerm i tillegg og spille, det kan jo ikke sammenlignes med å sitte live og spille poker og være sosial og prate. Og, nei, det føles 100 ganger bedre, det her altså. Ja. Hvordan er det å spille mot bare kvinner i forhold til blandet lag? Oi, altså, hadde jeg vært gammel nok, så lurer jeg på om jeg heller hadde valgt senior-event. I forhold til ladies. Men ladies-eventen, den stemningen, hvor koselig man har det rundt bordet, altså, det kan ikke sammenlignes. Selvfølgelig, jeg føler meg mer komfortabel å spille med bare gutter. Det gjør jeg, men nei, jeg vet, den stemningen, ja. Du anbefaler andre kvinner å bli med til Dublin? Absolutt, absolutt, ja. Men fortell litt om spillet, fortell litt om siste hånda di her nå. Spillet i dag har egentlig gått ganske greit. Jeg føler egentlig at jeg har kjørt over bordet. Det så litt sånn ut. Ja, sånn, ja. Den siste hånda, jeg setter hun all in med kongehøy, konge 2. Hun har ikke mer enn røffelig 30 big blinds, og jeg har såpass mye. At hun vil bare syne hvis hun har en veldig, veldig god hånd, noe hun selvfølgelig hadde da hun synte med nirpar. Men jeg traff jo kongen på river, ja. Det var veldig spennende. Og så lurer jeg på, hva skal du bruke pengene dine på? Vel, altså, jeg har ikke så mye penger i meg selv egentlig, ja da. Men meg og samboeren, eller kjæresten min, ja. Vi har ikke vært på tur sammen før. Og vi skal til Egypt i april. Første gang på 12 år. Så de pengene kommer godt med deg. Så fantastisk. Men da må du ha god tur, og så må du ha lykke til videre her i Dublin. Takk. Og så igjen, gratulerer så mye. Tusen hjertelig, tusen hjertelig.